Da sier jeg hjertelig velkommen, Petter Rønning, og takk for sist. Ja, ingen sånn. Du har vært her før. Trivelig. Ja, du jo, bare for de som ikke vet det, du jo fra Hemnes. Ja, det der at du sier jeg fra Hemnes, det, du må si Hemnesberget. Jaha. For Hemnes, det hele kommunen. Akkurat. Og det innbefatter jo Korgen og det der trollplassene. Ja. og det vil ikke jeg være herfra. Nei, det skjønner jeg. De bruker jo piter kanin etter ferskfisk. Og ikke ser de forskjell på påskelilje og en pinsevann. Nei, jeg vil være fra Hemnesberget. Hemnesberget, ja. Jeg skal lære meg det, ja. Ja. Der går det bra. Ja da, og det jo fra den plassen jeg har de fleste historier. Det jo ikke kanskje noen vitser, det jo historier. Sanne historier. Ja, ja, ja. Det må du snakke om. Ja, det ja. Dette var noe før det her elektrikerstreken. Det var en elektriker på Hemnes, han var så flink, og det var aldri noe tull med han, og det var alt vårt. Men så gikk det en sånn vekkelse over stedet. Ja. Og han begynte å bli interessert i det der. Og på Hemnes? Ja, du hører det. Ja, det er det. Det er jo utrolig mye. Ja, det er det. Ja. Og han, når han begynte å arbeide, ble bare tull fra han. Det gnistret, det sprak overalt. Og ble bare galt. De forstod jo ikke hva det der var for noe. Noen har jo vært litt sånn religiøst innstilt, og det ble jo bare gærnskap for det. Og så var det en dag han holdt på å koble opp i et sekkeskap, så gikk det en arbeidskompis forbi. Så hørte han, rød og gul og hvit og svart er det samme, har han sagt. Ja, det var ikke rart. Ja, det var kortslutning.